Dom ovo drži. Ono, ne moram da Arki ne mogu. Oj, Arna. Ovar na noge, ha? Oj, veđe. Špelen se vod. Dobro se vod. Metar spogadnje. Špelen, oj. Arne, er bare jo. Arne, bak dem! Han er ikke så fort. Hå, jeg har her. Nå, jeg vet. Hå, jeg. Hå, jeg har jo. Hå, jeg har jo. Hå, jeg har jo. Ropen, Mikkel. Nå, bøtten. Vrat! Vrat, hrun! Nata, schum! Alla kort, mar! Satsa mar av seg, klien! Ahtri, andre, hast nå! Hål, Arne! Aka, mann, tje, kom! Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det? Kom! Scheifen! Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det?